Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Det er så vidt jeg finner stolen her nå. Det er bare dansing, vet du. Du har jo vært verden over allerede og øvd inn dansetrinnene. Jeg har vært og studert. Det er viktig å være, hva skal jeg si, forberedt når det kommer på sending, og vite hva disse stakkars kjendisene skal igjennom når de skal på parketten. Balinesisk dans, for eksempel. Ja, det er innenfor. Det er veldig artig. Veldig morsom dans. Veldig mye spesielle bevegelser. Men jeg tror ikke det blir så mye av det på programmet. Kan hende jeg skal få pressa inn noe, altså. Du har vært på Bali, skjønner jeg, på ferien? Har vært på Bali, og det som er litt sånn morsomt med Bali, er at Bali er ganske likt som føler jeg er ganske likt som Norge, bortsett fra at det er helt sinnssyk trafikk der. De har liksom ikke noe, ja, hva skal jeg si, det er mye import. Det var kanskje bedre å komme hjem da, til Larvik-ferie. Jeg synes det var helt fantastisk å komme hjem i år, fordi at det vi kom hjem til var jo et vær som vi har ikke sett maken til siden jeg var liten. Bedre enn på Bali? Ja, mye bedre, for at på Bali det var varmt, men det var jo overskyet. Så vi kom hjem til fantastisk vær. Og vi begynte jo rett på sommershow i Larvik. Ja, og hva er vel bedre enn å være i Larvik på sommeren? Min kjære hjemby. Du vet at Larvik og Stavern er de plassene i Norge med minst regn. Ja, det var i hvert fall en helt utrolig opplevelse da. Komme hjem til det været. Og så bare fortsatte det. Det var liksom ikke noe stopp. For du tenker, så vi er jo vant med at nå har vi hatt sol i 2 dager. Herregud, nå må jo komme noen skyer snart. Fikk du smakt på herlighetene Larvik hadde å by på? Altså vi bodde jo på Farris bad, og fra Farris bad og bort til byen, så er liksom den første puben du møter på der, det er den der karaokepuben som ligger på hjørnet av Rederiet. Ja, Rederiet, ja. Det er for dere som ikke har vært der, en relativt sliten bule med mye tvilsomt klientell. Hvis du sier den er sliten med mye tvilsomt klientell, da er den sliten med tvilsomt klientell. Men jeg har ofte vært der. Men hvordan er det med deg? Tør du å synge når du er på karaokebar? Ja, jeg er ikke flau for å gjøre det. Det er fort gjort at hvis jeg har liksom et par styrepils innenbords og sånn, så er jeg ikke flau for å gå på scenen og bare hive meg rundt. Men jeg synes jo det er gøy og som alle andre, karaoke er jo morsomt når det er i godt lag. Ja. Men hva synger du da? Nei, det er alltid fra den der AC/DC Hva er det heter den der You Shook Me All Night Long? Er det jeg sier? Ja, men den kan det være, ikke sant? Det kan være litt sånn rock'n'roll og sånn, og så kan det være balladeting, Celine Dion, My Heart Would Go On, eller altså det kan være alt mulig da. Hva med My Heart Is Yours? Det er sjelden. Det tør du ikke? Nei, det er ikke det at jeg ikke tør, men jeg føler det som at den gjør jeg så mye ellers, at den kan andre få lov til å gjøre på karaoke. Og så er den ikke alltid på de karaoke-menyene. Det er jo påfallende mye fra 70-tallet på de. Det er det, men jeg har faktisk sett den et par steder og hørt den et par steder, så det er litt moro å gå forbi et karaoke-sted. Så det er et par anledninger, tror jeg, som jeg har gått forbi, og så har jeg hørt liksom You are... Det er da du bare skal gå inn og si dette kan jeg gjøre bedre. Eller bli med og ta det som en duett. Ja, det var kult. Ja, jeg tror nok jeg er ganske lik, altså sånn gjennomsnittlig. Jeg er ganske gjennomsnittlig når det gjelder dansing. Jeg kaster meg nok ut i en dans hvis jeg får en utfordring. Men det er ikke sånn jeg gjør frivillig, tror jeg. Så jeg vil nok si at jeg er ganske... Ja, jeg skal ha litt innombords før jeg på en måte danser frivillig, da. Men har du gått på noen danseskole eller noe sånt da du var yngre? Vel, jeg hadde jo vi hadde vel dansekurs, så å si, på barneskolen. Det husker jeg vi hadde. Da danset vi noe sånn western, Wild West-greier. Det husker jeg var det første... Ja, den filmen, det var vel en film som heter Will Smith. Ja. Etter den sangen danset vi. Og det var litt sånn cowboy-moves og litt sånn. Og det synes jeg var kjempemoro, for da var det jo sånn line dance, er det det heter? Ja.
Så det var veldig moro. Men så har jeg jo da vært på et salsakurs i ettertid. Da var det jo hun eks-dama mi som dro meg med på det. Men hvordan klarte du å liksom få litt sånn løse, ledige salsa-hofter, eller? Det var mye marsj i starten, da. Ja. Jeg var jo der sammen med Alexander Rybak også. Han var også med. Og det var han hadde mer marsjhofter enn meg, da. Det må jeg bare få lov til å si. Så jeg følte at jeg var ganske løs og ledig i forhold til han. Men når det skal sies, så tror jeg jeg var ganske marsjete, jeg også. Men var det litt sånn ja, greit du gjorde det bedre i Grand Prix, men fy søren, jeg danser bedre enn deg. Der slår jeg det. Nei, det var en veldig kul opplevelse. Men på en måte så det var ikke noe som jeg følte, i hvert fall salsa da, ga mersmak. Men jeg synes jo det er fantastisk å se på når det er musikkvideo for eksempel, hvor de danser litt kult, og sånn Justin Timberlake og Justin Bieber for den saks skyld danser og gjør kule moves da, sammen med danserne sine. Så jeg synes det er veldig kult å se på. Og hvis jeg hadde fått sjansen til å, hva skal jeg si, lage noe dansbart en gang da, hvis jeg kunne gjort det liksom, kunne man jo da sett på resultatet og sett liksom, da må man ha med seg sånne damer som de også har. Selvfølgelig. Man må nødt til å ha, og gjerne da stå litt i midten, og de er litt sånn lettkledde, så ikke fokuset faller på meg. Det kommer an på hvem som ser på det, Didrik. Du kan jo bare gjøre en coverversjon av denne da. Fantastisk sang. Ja. Det groover oss. Denne har du danset mye til. Ja. Det var mange timer i gymsalen på Heistad ungdomsskole. Nei, Heistad barneskole. Så hvis nå skal vi danse nå, hvis du plutselig blir utfordret med denne, da sier du ja. På det her, da må vi bare gi meg en koreograf liksom. Ja. Så skal vi lage noe. Men har du ikke blitt spurt noen gang om å være med og danse i Skal vi danse? De tenkte nei, det får få noen programlederjobb, for det er dansing det her. Altså jeg må jo innrømme at man har fått en forespørsel om å bli med i Skal vi danse, men det er jo en jobb, holdt jeg på å si, som tar veldig mye tid, og i forhold til alt egentlig, så føler jeg jo at jeg har trekt det beste strået nå. Ja, ok. Men din medprogramleder Katrine, hun har jo vært deltaker også, så det er jo ikke sikkert at vi ikke får se deg en gang i fremtiden. Vi får se. Det er jo, jeg tror ikke det er veldig, jeg tror ikke i noensinne i Skal vi danses historie at programleder, en som har vært programleder først, har vært deltaker etterpå. Det er bare motsatt. Bare motsatt. Ja. Så det kan jo hende jeg skal skape litt historie. Første program, Line Dance. Wild West. Wild